Velkommen til denne ukes Dronenytt. Det er blitt 14. april, og denne uka har vi med oss, ja, jeg tror de aller fleste kjenner han, men Hareide, jeg lurer på om ikke folk skal få lov til å bli bedre kjent med deg i dag. Du er engasjert i mange deler av samfunnssektoren. Jeg vet at også droner er noe du engasjerer deg i. Velkommen til Dronenytt. Tusen takk. Dette ser jeg frem til. Du, i dag, så, hvis jeg har kikket riktig på kalenderen, så er det 447 dager siden du tiltrådde som samferdselsminister. Hva slags inntrykk sitter du igjen med av dronebransjen så langt? Det er en bransje som virkelig vokser, og som har gjort sitt inntog. Jeg skal være så ærlig og si at det første jeg tenker på med drone, det er da selvfølgelig til min heimkommune. Og der var det min gamle speiderleder, Finn Bakke, som startet med det, og han fikk jo fantastiske bilder. Han ble veldig etterspurt. Han var jo egentlig snart på vei til å bli pensjonist, men fordi dronejobben ble så offensiv, så fikk han mange oppdrag. Og det tror jeg det er mitt sånn personlige forhold til det. Og så vet vi at det er en veldig vekst. Det er mange nye oppgaver, enorme muligheter. Og jeg tenker at vi skal benytte oss av mange av de mulighetene det gir. Men jeg tror også det kan være bra å ha noen ramme rundt den veksten og de oppgavene og den tenkningen. Så her er det mange muligheter, men naturlig nok også med behov for visse politiske føringer. Ja, la oss snakke litt om det også. For en ting er forventningene du har til bransjen, også utfordringer som ligger, men hvor sånn sett går politikken? Altså, vi skal komme tilbake til regjeringens dronestrategi som kom for noen år siden, som har lagt kanskje noen av føringene som vi ser i dag. Men hvis vi begynner med litt, altså, hvilke forventninger har du til bransjen, og hvilke bruksområder er det som dere fra ståsted i Samferdselsdepartementet og hos deg, at der ser at vi bør prioritere? Jeg tror vi ser en bransje som er veldig god på sikkerhet. Og det er jeg veldig glad for. Det tror jeg er det viktigste, det som jeg opplever som fra min ståsted, det at denne bransjen har tatt det med sikkerhet på alvor. Og jeg kan faktisk ikke i min tid huske å være kjent med at det kalles ulykke og alvorlige hendelser på dette har nettopp preget min hverdag. Og det er jeg utrolig takknemlig og glad for. Og det viser at her har det vært en bransje som selv, og det vi alltid utfordrer med bransjer som vokser, som starter som noe nytt, at du skal få kalle den sikkerhet, den skikkeligheten fra starten av, det opplever jeg har vært veldig bra, og det gleder meg når jeg følger denne bransjen her. Og så tror jeg også, vi har jo vært opptatt av at regjeringen skal ta sin jobb med Luftfartstilsynet og de oppgavene opp mot bransjen, men det er jo det sikkerhetsmessige er det viktigste. Så tror jeg, hva oppgave kan det være her nå? Og jeg har jo blant annet hørt om for eksempel dette med blodprøver. Dette at du kan gjøre test og sende blodprøver da med drone. Vi vet jo at den type ting haster. Og så tror jeg også at vi ser jo at denne bransjen her kan bidra med ting for å gjøre faktisk ting enda mer sikkert. Fordi at de har en tilgjengelighet, det er nok en oppgave som går inn, som ikke er så enkelt for et helikopter å gjøre. Fordi at helikopter er større, fordi det er vanskeligere å jobbe under et helikopter enn det å jobbe under en drone. Og bare de nylige erfaringene, for eksempel fra Gjerdrum, så ser jo vi hvor kjapt denne bransjen var på plass og var med å hjelpe. Og det gir oss, så jeg tror det er viktig for meg at vi kan hjelpe hverandre til å se perspektivet. Og så skal ikke jeg sitte med personlige fornemmelser av hva vi skal bruke bransjen. Det tror jeg vi skal gjøre i fellesskap, diskutere. Og jeg tror kanskje også vi kommer til å ta og gjøre noen feilbeslutninger og sagt at der må vi bruke dronene. Og etter noen år så tenker vi at det var kanskje ikke det rette. Og motsatt, at vi ikke slipper til, og så ser vi at vi burde gjøre det. Jeg tror det er viktig med en tett dialog, for dette er jo relativt sett nytt. Og vi må hjelpe hverandre til å se hva er det rette å bruke denne nye muligheten til. Det har vært diskutert mange ganger at det offentlige kan og kanskje også bør ta en større del av ansvar også for å sørge for at dronebruken kommer. Det er jo gjerne to typer gevinster man snakker om. Den ene er å
få økt selve dronebruken, og den andre gevinsten med data og deling av dette også. Ser du for deg at man kan bedre stimulere for at også det offentlige tar mer droner i bruk? Jeg tror i hvert fall det offentlige kan bli bevisst hva muligheter dette gir. Og det skal jeg være ærlig og innrømme også, at som jeg sa, det var en så fin bakke hjemme på Bømlo. De fine bildene, det lett å se. Mens når jeg har jobbet med dette, så har jeg sett hvor veldig samfunnsnyttig dette kan være. For eksempel på operasjoner som handler om sikkerheter, så kan dronebruk gjøre dette tryggere, bedre. Og det tror jeg er en åpenbar område vi skal bruke dette på. Og jeg tror også at det offentlige har jo en tendens til å kalle det være litt konservative. Vi ligger litt bakpå, naturlig nok, og det er noe positivt med den kulturen. Men jeg tror nettopp også at vi kan hjelpe hverandre til å se hvordan kan vi bruke droner, hvordan kan vi bruke dem mer, der vi virkelig trenger det. Og der tror jeg det er viktig med en sånn god utveksling, for der sitter jo dere også med en stor kompetanse og opplæring. Og vi kan ta lærdom også internasjonalt av hvor en bruker dette. Men hvis vi tenker til det regulative landskapet begynner å forme seg, vi begynner å få et felles europeisk regelverk på plass, og vi skal ikke gå i detalj på det, men det vet vi jo at det vil, er noe mange har ventet på for at selve rammeverket skal være trygt for veldig mange å se de lange linjene i også. Og så ser vi en gradvis forsterkning av teknologi som også vil bidra med sikkerhet, blant annet gjennom Avinor flysikring sitt NINOX-system som på sikt vil hjelpe oss. Vi ser samtidig også at det forsterker deler av ressursene som er på plass hos luftfartstilsynet. Men likevel så greier det ikke ta igjen den teknologiske utviklingen som bransjen har, og også veksten har. Hvor opplever dere selv at flaskehalsen er i dag, og hvordan jobber dere strategisk for å minske dette gapet? Ja, det er jo blitt satset blant annet på deler av satsingen der som gjenstår, og som vi bør gjøre det. Jeg tror også at den type felles regelverk, jeg tror det er veldig bra med den type felles regelverk som vi kan få i Europa, er veldig bra. Nettopp fordi at vi ønsker å ha et trygt og godt regelverk, men vi ønsker jo ikke å ha et særegent regelverk som hindrer de som driver denne bransjen i Norge opp mot andre land eksempelvis. Så det tror jeg å få til den føringen. Så vil det også være en teknologisk utvikling her som gjør at kanskje regelverket begrenser noen ting, som på grunn av teknologisk utvikling kanskje viser seg å være trygt og sikkert likevel. Og der tror jeg at dette er jo en ny bransje. Jeg tror bare det å ha den type felles utveksling av erfaringer, av kunnskapsgrunnlag med Luftfartstilsynet, med Avinor, det er helt avgjørende for at vi kan ta ned de flaskehalsene. For jeg tror ikke at det sitter noen med ønske om begrensninger, men ofte så er det på grunn av enten da ulik kompetanse, og at vi ikke har sett at utviklingen har gått videre, og kanskje det kan da regelverket for eksempel henge igjen i den teknologien som var riktig for 2 år siden, men som er en annen i dag. Men så ser vi også, som du nevnte innledningsvis, at det er jo også enkelte utfordringer knyttet til dette. Du nevnte sikkerhetsaspekter som sett fra bransjens ståsted har jo vært viktig fra dag 1 å være bevisst for at det bygges en sikkerhetskultur som er forankret i at man blir assosiert med en seriøsitet, men også at droner er trygge å bruke, men også kunne integrere i luftrommet. Du nevnte jo Gjerdrum, og vi hadde med oss en av dine hyggelige kolleger også på Gjerdrum, som så også hvordan dette samspillet mellom droner og helikopter kan fungere. Det ser vi jo at mange også opplever som en del av fremtidsbildet. Men samtidig så blir vi også møtt av droner som også kanskje kommer på steder hvor de ikke skal. Og da snakker vi om denne antidronestrategien. Det er lett å kanskje plassere den inn i justis, men den er jo samtidig en del av luftfarten og så videre. Hvor høyt opp eller hvor lavt ned på bevisstheten til dere på departementsnivå og som det som statsråd er antidronearbeidet? Jeg tror nok at vi vet jo at også den type utfordringer er der. Og jeg tror bevissthet at vi vet om det, at vi kan være tydelige på det. Og det tror jeg. Altså, mitt ønske er jo at
at ikke vi skal få den type både hendelser som vil både gjøre det vanskelig for den seriøse bransjen. Så det er viktig at vi er bevisst, at vi jobber opp mot det. Og det vil alltid være noen aktører som her ikke opererer i tråd med det regelverket som vi har blitt enige om. Så det har en bevissthet rundt det. Så har jeg lyst til å si en sånn overordnet for meg for denne bransjen, er jo at den skal få lov til å vekse, at vi skal bruke mulighetene, men at det må skje på en sikker og god måte. Og at den type aktører der, som jobber godt, og som er på en måte de som driver seriøst der, at vi skal ha en tett dialog med de i felles tenkning på hvordan vi skal ta dette nye steg videre. Og så vil det alltid være da noen aktører som da også opererer på en måte som vil kunne være en reell hindring for den seriøse delen av bransjen. Vi jobber jo med regelverket. Vi forholder oss for så vidt likt til alle. Men jeg synes likevel å se at dette er en bransje som er offensiv, som vil fremover, men som er opptatt av nettopp og sikkerheten. Og det, som jeg sa innledningsvis, det er det viktigste for meg. Så er det jo nettopp også å tenke, for det er klart at vi vil ha en vekst på dette området, men vi må jo ha en kontrollert vekst. Og det å tenke og jobbe med det, og det, så tror jeg også bevissthet, hva skal vi bruke til, og hva skal vi ikke bruke til. Og der er det jo selvfølgelig lett å tenke, da jeg brukte det i blodprøvene, som jeg tror så mange vil tenke at det er en god, et godt eksempel på hvordan vi kan få en nytteeffekt. Men jeg tror også at den type, hva skal vi bruke det til, må skje i samarbeid med bransjen. For det er noe om å forstå hva er de virkelig gode tiltakene denne bransjen kan være med på, og hva er mer gråsone. Jeg tror den type debatter er veldig viktig at vi tar fremover. Du, og en debatt som også har blitt tatt tidligere, men uten så mange klare svar, det har jo vært knyttet til regjeringens dronestrategi. Den kom jo sånn sett i 2018. Enkelte hevder jo at han nesten var moden for en revisjon på grunn av utviklingen i bransjen går så fort. Men mye av innholdet er jo skrevet tilbake i 2017. Kan vi vente oss en revisjon av den? Og hva tenker du egentlig om innholdet kontra dagens bilde egentlig? Vi kommer jo med en luftfartsstrategi som vi skal levere til Stortinget i 2022. Og da vil det naturlig at dette er et tema som vi tar opp der. Så tror jeg skal være så ærlig å si at på grunn av pandemien så har MeToo-departementet vært veldig preget av ekstraordinær tid nettopp knyttet til luftfart. Og vi har på en måte jobbet kontinuerlig med både krise og føringer. Så på en måte en reell runde på hva tid vi skal gjøre, det har ikke vi tatt. Men vi ser jo at dette er et område der det er veldig lenge siden 2017. Det er noe som er fint med jernbane, det at endringen skjer ikke så fort. Her har endringen vært veldig stor. Og det vil jo også si at behovet for oss å komme med føringer vil være mer nødvendig på et sånt område. Der utviklingen skjer så fort. Jeg var glad for den strategien som kom i 2018. Selv om det er rett at mye av dette ble gjort da i 2017, så tror jeg at det gav noen ramme. Det gir noen hovedtenkninger. Og jeg tror at når vi også reviderer den type ting, skal vi bygge på det arbeidet som er gjort. Men jeg tror den er så oppsummert. Jeg ønsker vi skal ha vekst. Jeg ønsker at det skal naturlig nok skje sikkert. Jeg tror vi må ha en dialog mellom myndighet og bransje på hva er det riktige bruken, hvordan kan vi utnytte det, og så må vi ta opp i oss og de endringene som skjer så hurtig, og som også gjør at kanskje det som var usikkert i 2017 er ganske sikkert for eksempel i 2021, og kanskje gir oss helt andre muligheter allerede i 2025. Du, vi begynner nærmere slutten. Vi er to korte spørsmål igjen. Hareide, regjeringens dronegruppe har jo sånn sett levd, men på litt nødbluss vil enkelte hevde etter dronestrategien. Den har hatt ikke så jevne møter, men samtidig vært en viktig møteplass for mange tverrdepartementale
aktører. Hvilken rolle ser du at denne gruppa skal ha eller bør ha fremover? Jeg tror det viktig med nettopp at de ulike departementene som blir berørt av dette, dette har betydning på justis, på helse, naturlig nok i vårt departement, forsvar. Så det er mange føringer som er naturlige for oss, og jeg tror det er bra å ha den type penger. Jeg tror også dialog med en bransje som jeg opplever veldig seriøs og offensiv, det tror jeg er til nytte for alle. Og så tror jeg at departementsverden har naturlig nok vært veldig preget av en pandemi som nå har gått det siste året, som har gjort at ja, Norge har stoppet opp, og vi måtte få det videre på de kritiske delene. Og da tror jeg mange av den type oppgaver naturlig nok er blitt litt sånn ufrivillig nedprioritert, og det er noe vi må ta opp når vi nå forhåpentligvis går inn i mer normale tider. Ja. Du, siste spørsmål før du løper videre i en travel møte i dag, Hareide. Nasjonal transportplan ble lagt frem for rett over en måned siden, sånn cirka, og der var jo også droner omtalt. Hvis du prøver å oppsummere litt grann hovedtrekkene og ser de lange linjene foran deg, hvor ser du for deg? Du nevnte blodprøver, vi har snakket om Gjerdrum og så videre, men hvor offensiv og hvilken rolle tenker du at Norge kan ha i forhold til fremtidens logistikk og det store samferdsel bildet som ofte tegnes hvor droner er med? Jeg tror jo at dette er en av de områdene som kommer til å virkelig endre infrastrukturtenkningen vår inn i fremtiden. Jeg tror faktisk det er helt litt vanskelig å sitte i 2021 og se hvordan dette bildet vil være allerede i 2030. Og så kan vi tenke, ja, men det må ikke bli for mange droner i luftrommet vårt, for det kan skape komplekse og farlige situasjoner. Men eksempelvis i distrikts-Norge så tror jeg at det er ikke sånn at det er så enormt mange droner der oppe. Så det vil jo være mange muligheter der avstanden er større når vi får kontroll på dette. I enda større grad så vil jo dette kunne gi oss virkelig være det trygge og det fremtidsrettet på mange tjenester, mange områder. Så det tyder på at Norge med kall det vår langstrakte land, så absolutt bør være offensive framfor på dette. Og det opplever vi egentlig vi er gjennom den bransjen som har gått foran her. Og så er det viktig at vi fra myndighetenes side blir mulighet til å bli en god sparringspartner til å gjøre dette tryggere og bedre, og at dette kan være en framtidsnæring for Norge. På tampen, har du flyttet dronen selv? Nei. Jo, det har jeg. Men det er da, det er på, altså jeg sa nei, for jeg har ikke skikkelige droner, har ikke jeg gjort. Men jeg har jo flytt sånne som nebuen min på 11-12 år er veldig opptatt av, så den har jeg også flytt. Men jeg har ikke prøvd dette sånn i den virkelige verden, men gutteaktige droner, de har jeg flytt. Men jeg vil likevel si at impulsen min var å svare nei. Jeg har ikke vært med i det gamet som dere har drevet på. Så det håper jeg muligheten byr seg veldig snart. Med kjøttredning. Du vet, det starter med lek og lidenskap, så går det over i det store for de andre. Vi skal sørge for at du får en invitasjon i løpet av året, så kommer det garantert mange gode initiativer som setter samfunnsnytten og sikkerheten i høysetet på dronebransjen, og vi skal strekke ut en invitasjon, så skal vi se om vi kan vise deg litt av det vi får gjort i dette året også. Hareide, tusen takk for at du ble med oss i dag. Vi skal fortsette videre i Dronenytt med litt annet innhold. Hareide, vi holder kontakten. Takk skal du ha. Tusen takk. Safe to Fly, en app for alle brukere av droner. Tjenesten er alltid oppdatert og enkel å bruke, slik at du finner all informasjon du trenger på ett sted. Fly sikkert. Alltid.